Hei, jeg heter Arne, og jeg 14 år gammel. Katrine, 14 år. Tobias, 13 år gammel. Ane, 12. Nesten. Johannes her, 14 år gammel. Heidi, 11. Vi er de nye programlederne i Midt i smøret! Ja, det har vi. Vi har fått ny disk her. Ja, og vi har fått den nye fine skjermen her. Ja da, den er med fjernstyring og everything her. Nei, Jan, du skal ikke være her i år. Og på følelsen at vi får den hele verden med den greia her, ja. Nei, se på kinesisk. Hvordan blir det med deg? Takk til deg en tur inn i garasjen, Al. Ja, vent litt, eller? Vi kommer ikke riktig ennå. Nei, det er noe greit da. Jeg har noe den i bil igjen, ja, vet du, så da. Jeg blir jo bare av det sær igjen. Det er fin del der, for nå kommer nemlig årets første tema. Aktuelt for oss alle. Du-du-du-du! Hei, jeg heter Olav, og jeg skal ha dere innfag denne uka. Det var kommet til 136 i boka eller noe sånt. Ja, kan bare lese derfra. Ja, da skulle du ha noe å spørre om. Så ikke spør meg om. Ja, men dette er jo helt innlysende. Skjønner ikke det at dette her tilsvarer dette her? Det kan da ikke være så vanskelig det. Det i parentes 14 ganger 9 tilsvarer 16 kvadratroten 48 kram i 3. Og det her sier du likhetstegn, og det er jo pluss. Jeg kan jo ikke skjønne hvorfor dette skal være vanskelig. Jeg har jo lest på dette i all verdens tid. Nå må dere snart begynne å skjønne dette. Er du også lei av dårlige lærere? Som denne typen her, for eksempel. Samme hvor mye han prøver, klarer han ikke å få deg til å forstå noe som helst. Har han gått på lærerskolen på planeten Mars? Her er det jo veldig fint, og det går veldig... Ja, dette er jo helt... Eller, hva med denne typen? Kjære lille Lise, du kan jo ikke gjøre det slik. Du må gjøre det slik. Så er jo resten er jo veldig fint, ikke sant? Så det er jo veldig utmerket dette her. Så det... Tror du lærer? Hva er det du vil? Ikke noe. Bra! Er du lei av lærere som er hyggelige og hjelpsomme mot dem de liker? Og vemmelige mot deg? Eller er du kanskje en av de ulykkelige små mennesker som har en lærer som denne? Hvor mange ganger har du lest på leksen til i dag, Anders? 8 ganger! Det er feil! Du skulle bare ha lest 5 ganger! Men det hjelper ikke uansett hvor mange ganger du leser, men jeg kommer til å spørre helt andre spørsmål. Hva er det du liker minst og er dårligst igjen? Er det fysikk? Det skal bli mye fysikk her i dag. Hva er det du går på? Flere og flere elever finner nå ut at det er bedre å gjøre andre ting enn å finne seg i slikt. Hvorfor ikke gjøre som dem du også? Skulk! Skulk, ja. Du, Steinar Teie, du er forsker og har liksom spesialisert deg på dette her med skulking, da. Ja. Er det mange elever i den norske skolen som skulker? Ja, det er faktisk ganske mange som skulker. Heldigvis er det slik at de fleste skulker lite av de som skulker, da. Men det er også ganske mange som skulker mye. Så det med skulking, det er et problem. Hvorfor skulker man egentlig, da? Ja? Jeg jobber en del med å prøve å finne et svar på det, men det vi vet at av de som skulker mest,
så har de ofte problemer på veldig mange områder. De kan ha problemer hjemme, for eksempel, foreldrene. De kan ha problemer på skolen, føler at ikke de mestrer ting, føler at ikke de har venner. De kan ha problemer i fritid, og så videre. Tror du lærerne kan ha noe skyld i den skulkingen? Ja, og ikke vi stilt det spørsmålet så direkte som du stiller det nå, men det er klart at veldig mange av de som skulker mye, de har problemer med å trives på skolen. Og de har problemer med å føle at de får ting til, føle at det er interessant å gå på nye arbeidsoppgaver, og så videre. Så det er klart, en av de viktigste arbeidsoppgavene til en lærer, det er jo å sørge for at elever trives. Og det er å sørge for at elever utvikler evner, kan gå inn i nye situasjoner, ta på seg nye arbeidsoppgaver. Så sånn sett så er det sikkert tilfelle at en del lærere bidrar til at elever ikke kommer på skolen. Nå skal vi vise deg noe, Steinar. Vi har vært ute 2 kvelder og intervjuet helt tilfeldig ungdom. Nå skal vi få se hva noen av dem fortalte oss. Jeg har opptatt at læreren min er god fra timen, og så bare lar han å sitte i klasserommet og sitte der og kjede oss, og så er han ikke forberedt i timen i det hele tatt. Så har han gjerne borte en hel time, så kommer han igjen senere, og da har han kanskje med seg noe, men det, vi får jo aldri noe ut av timene. Det er veldig sjeldent, for det skulle være mye vanskeligere å bli lærer enn det der i dag. Da. Får jeg en følelse av at hvem som helst kan bli lærer. Ja, i 8. klasse så fikk jeg en ny gymlærer, og det var det dummeste som skulle ha skjedd, for han likte ikke meg noe særlig da. Han kalte meg for myggen og var så liten og sånn. Så når vi var ute og løp og hva enn vi gjorde da, så drev han hele tiden og jagde på meg hver gang da. Og dette er ikke bra nok, og slang hele tiden skjellsord til meg for jeg var så liten og sånn da. Ja, det virket som han gjorde det for å ha liksom en som man kunne herske over da. For han var ikke som et andre gutta, det var liksom en han valgte seg til, og det ble meg. Vi har en lærer i gym, og han er ganske ekkel da, og sier at han skal komme inn i dusjene når vi dusjer. Det synes vi er ganske ekkelt, og derfor er det mange som ikke tør å dusje. Når vi skal ta armbøyninger, så de som ikke klarer det, da, så holder han jentene på brystene for å hjelpe dem. Sånn at, ja, jeg for eksempel, jeg gruer meg til vi skal inn i gym og gjøre det. Så jeg har alltid liksom blitt stemplet for å være bråkmaker, ikke sant? Så da skjedde det selvfølgelig at det var noen som hadde hivet en kinaputt inn i gangen ved klasserommet. Da fikk jeg skylda med en gang, liksom ble det oppstyr, og da ble jeg skjelt ut av læreren. Ble hengt ut rett og slett, mens hele klassen var der. Da fikk jeg rett opp i trynet at jeg var et jævla skilsmissebarn, problembarn, at jeg liksom ikke hørte til i klassen her, da skulle jeg hatt en egen skole for meg selv og noen. Det finnes innmari mange lærere som de tror de har makt, ikke sant? For du er elev, og du er mye mindre, og de tror de kan gjøre hva de vil med deg. Jeg vil ikke si at dette gjelder alle lærere, men det er enkelte. Jeg har en lærer som jeg synes er litt for nærtgående. Han liker veldig godt jentene. Og så sier til oss at vi er veldig sexy og herlige og deilige og et cetera. Og så han liker veldig godt, og så ligger armen rundt oss og klyper oss i rumpa og gjerne hånda under genseren på oss og sånn. Og jeg blir rett og slett kvalm, altså. Jeg orker ikke mer. Man kan liksom si at ja, du er så sexy, så trange genser, og du har så deilige øyne, og jeg liker deg sånn som du er på hår og sånn. Men det er jo fint at han kan være glad i oss, men det finnes jo grenser. For jeg orker rett og slett ikke mer, altså jeg blir helt kvalm hver gang jeg går inn i klasserommet. Jeg kommer aldri til å stole på læreren min. Det blir rett og slett bare verre og verre, altså jeg skjønner ikke hvordan jeg skal holde ut. Jeg har ikke noe tillit til han, og jeg synes det bare er fælt. Hva synes du om dette, Steinar?
Ja, jeg synes det var en ganske ille situasjon som ble beskrevet. Faktisk veldig ille. Og jeg tror jo også at lærere som tar jobben sin alvorlig, synes dette her er ille. Og jeg håper jo at ikke det skal gjelde veldig mange elever, for da er situasjonen ferdig. Og jeg mener at vi trenger ikke lærere som systematisk ødelegger elevenes tro på seg selv på den måten her. Nei, vi vil ikke ha sånn lærere. Nei, og vi trenger ikke lærere heller som systematisk mobber og trakasserer elever, sånn som vi viste her. Men hva skal en elev gjøre hvis man havner opp i en sånn situasjon? Sånn som jeg sa til deg, så synes jeg det var veldig alvorlige situasjoner. Og jeg tror kanskje de er såpass alvorlige at man bør få med seg en voksen. Så jeg tror det er viktig å gå for eksempel til foreldrene. Først og fremst til foreldrene. Men det er jo ikke alle som tør og som ikke har sjansen til å snakke med foreldrene sine og isolere seg helt fullstendig. Hva skal man gjøre da? Ja, hvis det er situasjonen, så er det jo ganske ille. Men jeg tror allikevel at det er viktig å ikke stå med de problemene her alene. Så da får man kanskje snakke med noen i klassen, noen man kjenner godt, noen klassevenner, klassevenner. Høre om de har oppfattet situasjonen på samme måten, om de har merket noe av det samme. Og eventuelt gå til de foreldrene, til vennene sine. Men det er klart det går også an å gå til andre lærere. Lærere som man stoler på, tror på, som man vet vil kunne ta opp denne saken på en skikkelig måte. For det er alt for alvorlige saker til at en skal stå alene om dette her som elev. Da er det jo kanskje mange som synes det er ekkelt å snakke med lærere om det, i hvert fall i ungdomsskolen, for da får man jo karakterer. Men jeg hadde en venninne som hadde, så å si, kommunikasjonsproblem da med læreren sin. Og hun gikk da sammen med foreldrene og en rådgiver, og denne læreren så snakket de om det. Og liksom de fikk det mye bedre sammen etterpå, det var mye enklere for de å forstå hverandre og sånn. Og hvis ikke det går, så kan man jo gå enda høyere, for Ane og Johannes har nemlig snakket med selveste undervisningsministeren. Ja, nå sitter vi her med rektorenes rektor, bossen for alle lærerne i hele Norge, Einar Stensnes, undervisningsministeren. Velkommen til oss. Takk for det. Hvordan reagerer du på disse historiene? Jeg synes jo det var ille det vi fikk høre her. Og dessverre er det slik at en del sånne historier kjenner vi til. En del rettssaker har det faktisk også vært. På lærere som ikke gjør jobben sin ordentlig, og som forgriper seg på elevene på denne måten. Og en del historier får vi aldri høre om heller, tror jeg. Hva vil dere gjøre med det? Jeg tror det er viktig at elevene tar dette opp, og ikke fortier det. Hva vil dere gjøre med det? Ja, jeg tror at vi som sitter og bestemmer sentralt, må ta dette opp som et problem. Vi må sørge for at lærerne får anledning til å diskutere dette, for jeg tror også at åpenhet blant lærerne er viktig her. Er du fornøyd med skolen sånn som den er i dag? Jeg synes vi har en god skole, men jeg kan ikke være fornøyd, for det betyr jo da at det, ingenting bør skje. Jeg tror det er mye som bør skje. Einar Stensnes kommer på! Hele skolen venter på! Yeah! Hva er en god lærer, Einar? Det var et vanskelig spørsmål, men et veldig viktig spørsmål. Jeg tror en god lærer, det er en lærer som hver dag går til skolen og føler at han har lyst til å komme på skolen. Han føler at han har noe viktig å gjøre, og at han går til skolen med lyst til å møte elevene sine. En lærer som engasjerer, en som får stjerne til å blinke i øynene på elevene sine. Det tror jeg er en god lærer. Synes du elevene burde kunne gi læreren en karakter? Hvis du mener at læreren skal få en karakterbok, så er jeg ikke sikker på om de er akkurat så veldig nyttig. Men jeg tror at eleven skal ikke unnlate å gjøre læreren oppmerksom på hva som er bra og hva som er mindre bra. Er det mange lærere som burde finne seg en ny jobb, som ikke passer til å være lærer? Ikke mange, tror jeg, men jeg tror det er noen, faktisk. Jeg tror vi har gode eksempler på at det er lærere som ikke makter å gjøre oppgaven sin godt nok. Hva er skolens viktigste oppgave? 1. Å sørge for at elevene får god kunnskap, god lærdom som de kan bringe med seg ut i livet. Og for det andre, at elevene oppdras til og læres til å fange inn hele den virkeligheten som de er en del av det samfunnet som de skal gå inn i, slik at de kan ta forstandige beslutninger. Hvordan uttaler du ny på engelsk? Ny på engelsk? Ja, på engelsk er det new, og på amerikansk er det new. Ja, og hvordan uttaler du hovedstaden i USA?
Ja, amerikanerne sier New York. Ja, men hovedstaden i USA, det er ikke New York, det er Washington. Den tok du finst, Stensnes. Det er bra, Selvironi. Det blir nok noen flere fans på han der, men det spørs om han får like mange fans som denne karen her. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, the poor little baby child is born in the ghetto. And his mama cries, 'cause if there's one thing that she don't need, it's another hungry man to feed in the ghetto. People, don't you understand? The child is a helping hand. Oh, he got to be an angry young man someday. Take a look at you and me. Are we too blind to see? Or do we simply turn our heads and look the other way? Will the world turn? An uncle, little boy with a runny nose, plays on the street as the cold wind blows in the ghetto. And his hunger burns. So he starts to run the streets at night, and he learns how to steal, and he learns how to fight in the ghetto. Then one night in desperation, the young man breaks away. He buys a gun, steals a car, tried to run, but he don't get far, and his mama cries. As a crowd gathers round, an angry young man face down the street with a gun in his hand in the ghetto. And as a young man cold and gray Chicago morning, a little baby child is born in the ghetto. And his mama cries. Du har langt hår. Ikke så langt, da. Ja, men ikke så kort heller, da. Ja, den burde være inspirert av Pink Floyd! Vi skal bruke sykkelhjelm. Det er vel ingen som bruker sykkelhjelm inne? Det er vel ingen som er like sprø som deg og sykler inne heller, da. Dessuten så tror jeg at du bare har funnet på deg for å lage en morsom overgang. Overgang? Hvordan da? Du vet vel at jeg har laget en reportasje om sykkeltyveri? Det er vel ingen som gidder å stjæle det skrapet her. Skrap, du stjæle, du stalker tuffe. Jeg skal passe på deg. Jeg hadde en offroad. Den ble stjålt i sommer. Sykkelen ble stjålt i forfjor. Jeg har to sykler, og begge har blitt stjålt. We will warn you. We will warn you. Du har spart i den sykkelen du har ønsket deg så lenge. Du kjøper den i butikken, ingen andre fikk den. Du kjører så frem og viser den frem. Men når du skal inn, så glemmer du å låse. Neste dag du våkner, så er den ikke der. Du må låse sykkelen. Ja da. Ja da. Låse sykkelen. Ja da. Dette er den tredje sykkelen min. De to første ble stjålet. Det har skjedd to ganger. En gang. Jeg også. Min ble stjålet i våres. Jeg har to sykler. En ble hypet, og en ble stjålet. Begge ganger ringte jeg til politiet. Hittil i år er det stjålet.
stjålet sykler for 45 millioner kroner. Politiet regner med at, at det vil bli stjålet sykler for 90 millioner kroner til året er omme. Og Anne Runding Aasen, du er etterforsker. Hvor mange av de sakene har dere klart å oppklare? Det er veldig, veldig få som vi har klart å oppklare, og hvor vi har pågrepet sykkeltyven. Hvorfor ikke det? Når du har flere ting, da, så må du se på hva som er viktigst, fordi du ikke rekker å ta alt. Og når det gjelder tyverier, så må vi se alvorligere på grove tyverier, sånn som innbrudd. Så sykkeltyveri er ikke så veldig viktig, da? Det er viktig, men dessverre det har beinhard konkurranse av andre typer tyverier, da. Betyr det at det er fritt fram for sykkeltyver? Nei, det gjør det ikke. Det er ikke fritt fram for sykkeltyveri overhodet. Men selv om det kan se sånn ut, vi må vel prøve å få gjort noe med det. Men det kan nesten virke sånn, ja. Hvor mange av disse sakene til nå har dere oppklart? Ja, hittil i år så har vi vel oppklart 47 sykkeltyver. Og det vil si at 99 av 100 sykkeltyver går fri. Men det er stjålet sykler for 45 millioner kroner, og dere har bare funnet frem til 47 sykler. Hva gjør dere med det? Vi må vel innse at vi er i en litt håpløs situasjon. Heddy sa at hittil i år var det stjålet sykler for ca. 45 millioner kroner. Det er grådig mye penger. Ja, og tenk da. Ikke sant? Jeg får 400 i måneden. Hvis jeg tar 45 millioner og deler på de 400, så får jeg 112.500 månedslønninger. Oi. Og hvis jeg deler det på 12 igjen, så får jeg 9.375 årslønninger. Oh, yeah. Men jeg tror ikke du blir så gammel, altså. Fra spøk til alvor. Jeg lurer på hva forsikringsselskapene gjør med det. Hei du, du jobber med forsikring, ikke sant? Ja, jeg jobber i Norges forsikringsforbund. Hva gjør dere for å få stanset sykkeltyveriene? Ja, det er ikke så mye vi kan få gjort, i alle fall ikke rent praktisk. Hvorfor ikke det? Nei, for å hindre selve tyveriene, det har jo ikke vi noe midler til. Vi må jo se på den forsikringen som vi tilbyr, og hva disse tyveriene koster etter hvert. Blir det dyre for oss da, som er blitt fra stjålet sykkelen, eller? Ja, det blir dyrt når det er så mye tyverier som det er. Det blir dyrt for alle det, og spesielt for den som blir utsatt for det. Det er helt klart. Men dere som driver med forsikring har noe som heter egenandel. Det er de pengene vi må betale selv da, hvis vi mister sykkelen vår. Jeg lurer på, hvor mye er det den er på? Ja, den kan variere litt fra det ene selskapet til det andre. Fra 1000 kroner vil jeg tro det opp til 3000 kroner. Så vi må betale selv hvis noen steder sykkelen var? Ja, nettopp. Du vet at når det blir mer skader, så koster det mer, og da må det inn mer premier også. Det er riktig det. Ja, greit. Ja, takk skal du ha. Ha det bra. Det synes jeg er innmari urettferdig. Ja, også at vi må erstatte sykkelen vår da, hvis den er forsikret. Også vi ungdommer, som hverken har eller tjener så mye penger at de gjør nå. Ja, det er ikke rettferdig. Nei, jeg synes heller ikke det. Ja, nå står jeg i hjertet av politihuset, og hvordan rom er egentlig dette av meg? Det er operasjonssentralen. Her kommer alle meldinger inn om det som skjer, og politiets nødtelefon går også inn her. Så hvis du ringer politiet og trenger hjelp i full fart, så er det hit du kommer. Det er her vi har kontroll, eller i hvert fall forsøker å ha kontroll over det meste av det som skjer i bilen. Det minner litt om detektiven. Men dere har en liste hvor det står hva dere synes er viktig og ikke viktig, og der står sykkeltyveri helt nederst. Hvorfor det? Vi har så mye saker at vi har rett og slett ikke kapasitet og ikke tid til å etterforske noe særlig med sykkeltyveri. Ja, men vi unge, vi har jo kapasitet. Dere har ikke tid til noe, og forsikringsselskapene kan ikke gjøre noe. Men det er jo vi som mister syklene våre, kan ikke vi gjøre noe da? Jo, det kan dere. Hva da? Dere er jo mye ute, hører ting, ser ting. Og hvis dere hører eller ser noe som virker noe mystisk, så synes jeg dere skulle melde fra til politiet der dere bor. Men har dere noen tips?
Tror du det er organisert, eller er det ikke? Det er det vi ikke vet helt sikkert, da. Det er derfor vi trenger hjelp fra blant annet dere. Vi har jo lenge hørt rykter om at det finnes organisert sykkeltyveri. Men det vi mangler, det er bevis. Fint at dere vil hjelpe oss. Lykke til med jakten. Ja, takk. Du, Katrine, jeg har en venninne som nesten ble sykkeltyv bare fordi hun var så forelsket. Ja. Helt sant. I sommerferien så hadde hun flyttet deg den råkjekke gutten rett overfor der hun bodde. Og så hadde hun sett han gå forbi noen ganger og sånn, og var blitt helt dødsforelsket igjen. Og så første skoledag så skulle hun stå og vente på han for å se om han kom ut. Grusaugene der borte, og jeg lengter så forferdelig etter den.
Kan ikke du gjøre en god gjerning og være så snill og rulle meg ut for deg, så jeg kan være sammen med kjæresten min igjen? Vær så snill, så er du en engel. Jeg synes vi skal spille litt jazz og litt liksom blues og litt annet med saksofon og sånn da. Jeg synes vi kan spille litt pop. Ja, så fant jeg den i ørene her, jeg vet, i garasjen min, og tenkte kanskje at de jentene ville ha den, så ja, vær så god. Ja, tusen takk, det er skikkelig fint. Tusen takk, det var kult. Håper de fin solid wire hengen oppi da, så... Ja. Ja, men da takk til deg en tur i garasjen da, så... Ja, da, vi kommer snart. Stikker jeg barberer med så lenge, ja. Ja, vi gjør det. Ha det. Ha det, ja. Nå er det. Hei. Ja, sånn, ja. Oi, det her så veldig morsomt ut, egentlig. Hvordan er du så sur for da? Jeg er ikke sur, jeg. Deppa bare. Hvorfor skal vi gå til psykolog med deg? Hva er det du er så deppa for da? Det er klubben der jeg går. Der er jeg hjelpeleder. Og der skal vi hjelpeledere lage underholdning av mange slag. Vi skal spille plater og konkurranser, og vi skal lage maten og stå i barn og alt sånn. Men det er... så gidder ikke folk komme. De gidder ikke finne på oss heller noe nytt, for de synes jeg er så døvt på klubben. Det er ikke noe gøy der. Det er ikke noe stilig. Er det virkelig sant? Ja, det har jeg tenkt å sjekke nå. Jeg står utenfor en ungdomsklubb litt utenfor Oslo. Så nå skal jeg inn og sjekke trøkket. Yes, her var det ikke mye folk. Hallo! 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 Ja, dette var selvfølgelig bare tull. For det er vel ingen klubber som er så dårlig besøkt. Men det finnes faktisk klubber som har måttet stenge på grunn av medlemsmangel. Visste du det? Som regel så får politikerne skylda når en klubb måtte stenge. Som regel er det kanskje deres skyld også. Men kanskje det er litt vår skyld også, for mange klubber er alt for dårlig besøkt. Nå har jeg samlet en del typiske ikke-klubbrukere. Her er en klubb utenfor Oslo. Når var du på klubben sist? Et par måneder siden. Hvorfor er det så lenge siden? Nei, for jeg har fått mer å gjøre med treninger og sånn. Ja. I fjor. I fjor? Ja vel. Hvorfor har du ikke vært der siden? For det er ikke så veldig givende svar. Du da? Kjempelenge siden. Hvorfor det? Nei, jeg trener mye sånn, så jeg har ikke tid. Du da? Når var du på klubben sist? Nei, jeg har ikke gjort det. Det er første gang i dag, for
Jeg kom fra Trondheim til skolen her. Jeg synes ikke noe særlig om klubber, for vi hadde den der vi har bodd med der. Banka ikke noe særlig der heller. Hvorfor synes du ikke noe særlig, eller hva var det som ikke var noe særlig der? Nei, det var egentlig ikke så mye å gjøre der. Hvorfor bruker ikke du klubben? Nei, for jeg har masse annet å gjøre, og jeg synes ikke det er så veldig interessant å være her. Hva er du? Nei, jeg synes ikke det er så innmari morsomt. Tror du hadde vært her hvis du ikke hadde trent? Jeg vet ikke. Hvis jeg ikke hadde hatt noe annet å gjøre, så kanskje jeg hadde gått opp hit. Men... Så det blir klubben av siste utvei? Ja. Ja, det kan dere se. Det er nesten ikke noe vits at vi har fritidsklubber. Se, her står det om en som har hatt noen nedgang i brukergruppen. Og her er det en som til har blitt nedlagt på grunn av dårlig besøk. Skulle ha det sånn da? En ting det er jo at politikere legger ned klubbene på grunn av dårlig råd og sånn. Men skal vi vente å stenge klubbene fordi ikke vi gidder å bruke dem? Ja, det er greit det, alle politikere. Bare legg ned klubbene dere. Ja, nå har jeg flyttet meg til en annen ungdomsklubb utenfor Oslo. Og her er det fullt hus hver kveld. Hva er det som gjør denne klubben så kul? Ja, det er jævlig bra musikk her, og jeg spiller billar, jeg møtte masse venner og... Ja. Hva synes du er kult med klubben? Nei, det er kul musikk, og så kult å danse og sånn. Mange venner. Hva gjør dere hvis klubben blir stengt? Nei, jeg vet ikke. Bare prøver å ta det som det er og prøver å hjelpe klubben å få starte igjen. Så dere liker klubben deres også? Ja! Er det... lederne som gjør klubben kul, eller er det noen av dere også? Alle sammen, egentlig. Nei, det er disco-gruppa som holder musikken i gang. Det er det som gjør det kult, det. Hadde dere hatt noe sted å være hvis klubben ble stengt? Nei, vi hadde funnet oss et. Hvis klubben hadde ble stengt, så hadde vi jo prøvd å få klubben åpne nå. Men hvor vi skulle vanke inn hvis klubben hadde ble stengt, det blir bare et eller annet sted rundt her, da, i nærheten. Så de fleste som er her, de er her hver dag? Vi er avhengig av klubben, rett og slett. Vi må være her for å ha det gøy. Vi har ikke noe annet å gjøre. Må danse. Her er det topp. Så jo flere som kommer på klubben, jo fetere blir det jo. Men går du på fotballtrening eller noe annet, så går det an å gå på klubben innimellom for det. For hvis du plutselig en dag finner ut at du ikke har lyst til å gå på trening mer, så er ikke klubben der da. Så få ned noen folk og gå på klubben. Da kan du være med å bestemme. Men husk at klubben er deg. Den var inspirert av skikkelig rock'n'roll. Yeah! Det kan være så streite. Det kan være litt heavy. Yeah.
bra, Tobias? Det er fint. Ja. Som dere har hørt, så er det forskjellige måter å oppfatte hvordan rock skal spilles, og hvordan de som spiller skal se ut. Bli med og lag vårt eget smørjeband. Hvis du bor i Trondheim eller omegn og kan spille et instrument, eller synge, så spill inn musikken din på en kassett, og send den kassetten til oss. Og så si litt om deg selv på den også. Og jenter, ikke nør med å sende dere heller, da. Og bare enkeltpersoner, ingen ferdige band kan søke. Og husk, hvis du bor på Moss, på Odda, eller kanskje i Kirkenes, så kan du dessverre ikke søke. Men derimot, hvis du har telefonen slutt på to, og du har en hund og en gris, og hunden og katten er uven. Arne, alvorlig talt, det er bare de som bor i Trondheim eller omegn som kan søke. Ja, men vi bor i Trondheim. Og vi vil være med! Ja, men det var flott. Det kom fort også, det. Hva heter dere? Jeg heter Trond. Og jeg heter Eskil. Hva spiller dere for noe? Vi spiller slagverk! Hvor lenge har dere spilt, da? Jeg har spilt i 3,5 år. Og jeg har spilt i litt over 6. Men spiller dere noe band, dere? Ja, jeg spiller et band som heter The Hippie Horny Hippos. Og bandet mitt heter Jesp. Hva slags musikk spiller dere, da? Bandet mitt spiller funk eller rock eller noe sånt. Vi spiller mest rock. Er det godt musikkmiljø i Trondheim, eller? Ja, helt bra. Steinbra, det er det beste. Veldig bra. Veldig mange som spiller noe. Tror du vi klarer å få til et eget band, da? Ja, helt sikkert i Trondheim, så er det ikke noe problem. Ja, takk for at dere tok kontakt med oss så fort, da. Så får dere sende en kassett, så kanskje dere får være med på en prøve. Ja. Eller en audition, som det heter på fagspråket. Og adressen, den er midt i Smørøya. NRK Tyholt, 7004 Trondheim. Og så må du huske å merke konflikten med Smørøy-bandet. Ja, og så må du ikke glemme din egen adresse, da. Den kan jeg. Låter og er helt imponert, da. Takk. Hvor lenge har du spilt? 3 år på lenestol og 2 på slagverk. Lenestol? Ja. Du har hørt om Smørøy-bandet, ikke sant? Ja. Tror du de har en sjanse til å bli like som dere? Ja, hvis de øver mye, så.
Dere ser jo litt sånn sprø og litt gærne ut. Hvorfor har dere valgt å gå i sånne klær? Image. It's still a drag race between Mario and Michael down the backstretch. Little Al closes up in third place, and Mario now inches away from Michael. The Chevrolet power engine pulling just a little harder, but still they're fighting with one another, coming to the main stretch. Off of the fourth turn now. Mario Andretti will lead the field, cross the line the first time, then Michael, then Little Al, and then Rick Mears. Well, they're faktisk Hildar Vågan, som sensationellt tog sig förbi Mario Andretti och Rick Mears här på klubben på Indianapolis 500, og for en dag det var for denne ukjente mannen. Ja, så gitt. De sitter og følger meg, ja. Ja. Noe liten vil ha å gjøre på en ordagskveld. Ja, da lurer vel de fælt på hvordan tulling jeg, men... Eldar heter jeg. Og jeg har leid meg inn i garasjen her, heter jeg, ser du for deg. Jeg var så heldig å arve denne gamle, fine bilen etter onkelen min. Så jeg kan ta og pusse litt på denne bilen, vet du, utover vinteren. Og restaurere litt på den og få den litt fin. Så får vi se da, hvordan det blir med meg. Og rydde opp litt her også. For det du skjønner, han... Onkaen min, han drev å kjøre billøp, han, ser du. 1960, da vant han den her fine løpegrensen her. Her ringde resten hans klar. Så nå når jeg får justert litt og dyse det helt riktig frem i her nå, så vil den nok gå like fort inn i bilen her, ser du, som den gjorde i 1960. Kanskje enda fortere også. Så slik er det, sånn. Men det kan vel hende at noen av dere som ser på nå har sett meg før og kinnratt meg. Og det nok riktig, da, ser du, for jeg spiller i et orkester, jeg, ser du, som jeg har vært på Smitt i Smørøyet før og spilt gitar og greier. Og... Det er litt slik her, det var ganske populære, men det har liksom ikke alltid vært slik, da, vet du. At man har spilt på fjernsyn og spilt inn plater, men... For jeg husker jo da jeg var vel 14-15 år da jeg begynte å spille gitar, og da øvde vi da, etter vi ble ferdig med skolen da. Hår fra da spall, øvde vi. Og så spilte vi da like en eller to ganger i uka. Men etter hvert da, vet du, så fikk vi jo så mye spillejobber, og vi fikk så mye å gjøre at vi nesten ikke fikk tid til å gå på skolen. Og til slutt så ble det jo så mye spilling at jeg rakk ikke å gå på skolen i det hele tatt. Så da fikk jeg valget da, vet du. Skulle jeg spille gitar, altså? Ja, skulle jeg gå på skole? Men jeg har vært å spille gitar, ja, det har jeg gjort hele mitt voksne liv, får man si. Og det gikk jo ganske bra, det. Så det var jo hobbyen som ble yrket mitt da, vet du. Men derfor så er det veldig fint nå at jeg har fått denne her gamle bilen å skru på. For da gjør jeg noe helt annet av det jeg gjør til vanlig. Så skal jeg prøve å få litt mer fart på den her, vet du. Med å sette en litt større forgasser her. For eksempel 2,35 mm forgasser, eller 3,35 mm forgasser. Og så skal jeg sette en, nå som er det første, like der kammerpottet, som det heter, i rustfritt stål. Ja, for da. For det har veldig mye å si, vet du, på en like en totaktmotor som sitter oppe i disse gamle biler her. Ja, og der må jeg vise deg, så her. Og jeg fant inn i skåpet her, da, i garasjen her. Gamle lydbandopptak, her er det. For eksempel, da, like Rally Viking, da, her, 1960. Hastighetstrekket på Eggemoen, fra Hønefoss. Her har vi Arne Inger, Erik Karlsson, onkaen min. Hør her nå. Så det var det, ja. Det var vanntageren.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Er det dårlig på meg? Hvor langt er de kommet igjen? Kommet? Hvem da? Den serien. Serien? 8B. Åh, Borgen skole! 8B og 5A, ja! Kommer de nå? Nei, Borgen skole, de kommer ikke for neste gang, men det gjør de dyra. Dyra? Hvilke dyr da? Hvilke dyr, vet du ikke det? Neste lørdag, da. Ja, ha det!